I framtida er det en kanin. Den siste kanin i verden. Den siste kanin i verden er veldig lei seg. For han har ingen brødrekaniner og ikke noen søsterkaniner. Han bare sitter alene og spiller gitaren sin. Og han er lei seg fordi alle de andre dyrene gjør narr av han. Hey, Schlange, hallo. Wohin gehst du? Nee, festara noa, gaur mamba beltzarekin egingo dut dantzan. Kann ich mitkommen? Zu, nirekin dantzan? Tanzen? Dantzan! Ja, tanzen! Dantzan! Tanzen! Ez. Untxitxo, txo, zu badakizu untxi batek, beste untxi bat behar duela. Horrela bi untxiak elkarrekin goxo dantzan egiteko. Warum bist du so grausam? Ich habe keinen Tanzpartner. Ich bin das letzte Kaninchen der Welt. Barkatu untxitxo ahaztuta neukan. Festa zoragarria izango da! Agor, untxitxo! Hey, hallo! Hallo, Pferd! Wie geht's? Hej, kanin! Jeg så dig slet ikke. Wohin gehst du? Bandeord, så hej. Kann ich mitkommen? Du vil gerne med mig? Oh, hey, ich bin ein super Gitarrist. Nej. Fordi, kanin, du skal da starte dit eget band. Ja, sådan en lille kanin-trommeslager, kanin-bass, kanin-sanger, og så dig på guitar. Det bliver übercool, mand. Warum bist du so grausam? Ich habe keine Kaninchenband. Ich bin das letzte Kaninchen der Welt. Ej, undskyld. Ej, det havde jeg fuldstændig glemt. Var det pinligt? Ej, det må du virkelig undskylde. Hvor er det trist. Men hey. Hvorfor starter du så ikke bare din egen solo-karriere? See you later! Hey, hallo! Hallo, Löwe! Hei, kanin. Wohin gehst du? Fotballtrening. Hey, kann ich mitkommen? Du, bli med meg. Ich bin ein super Torwart. Altså, jeg er jo løve, ikke sant? Og du er jo kanin. Litt søt, kanskje. Urettferdig. Men vent. Hei, du, det skal være turnering til helgen. Ja da kan du ha ditt eget lag med kaniner. Ja, du trenger kun 10 kaniner til. Warum bist du so grausam? Ich habe keine Fußballmannschaft. Ich bin das letzte Kaninchen der Welt. Nei. Vet du, det hadde jeg helt glemt, altså, kanin. Nei, nå ble jeg lei meg. Men du? Ja, du kan jo begynne å jogge. Triathlon! Hey, Oin! Cześć, królik. Ja, wohin geht ihr? Idziemy grać w szachy. Kann ich mitkommen? Schach spielen? Pewnie.
Jeśli masz partnera. No wiesz, jeden królik, dwa króliki grają w szachy. Koń na 3, wieża na 5, szach, mat. Oj! Eulen! Kaninen var veldig lei seg. Så lei seg. Han visste ikke hva han skulle gjøre. Og akkurat da han var på den dypeste grunn, i bunnen av sin sorg, da fant han svaret. Ich habe die Antwort. Die Antwort. Ich baue eine Maschine. Izoski makina bat? Maszynę do kawy? Popcornmaschine. Nein. Ich baue eine Maschine, die Kaninchen macht. Kaninchen. Og vet du hvor vanskelig det er å lage en maskin som kan lage kaniner? Det er vanskeligere enn Lego. Det er vanskeligere enn Minecraft. Men likevel, gjennom all sorg og smerte, så gjorde han det. Han lagde en maskin som kunne lage kaniner. Hallo, mein Freund. Kaninchen. Kaninchen, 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 Kaninchen. Rabbits, rabbits, rabbits. Og hvis du har en kanin, ja, da har du jo ikke noe problem. For da har du en kanin. Men hvis du har 2 kaniner, så tar det ikke lang tid. Så har du 4 kaniner. Og ikke lenge etter det, så har du 8 kaniner. Og så blir 8 kaniner til 16 kaniner, og 16 kaniner blir til 32 kaniner, og så blir det 64 kaniner, 128 kaniner, 256, 512, 1024, masse kaniner. Kaniner i trærne, kaniner i toalettet, kaniner i trusa, kaniner på fotballbanen, kaniner i dansesalen, kaniner overalt! Entzun, untxitxo, badirudi arazo bat dugula, Aber was kann ich tun? Zer egin dezakegun? Na, stopp. Nicht essen. Wyślemy je na marchewkową planetę. Gut, zum Karottenplanet. Aber ihr versprecht mir, in Zukunft nett zu sein. Hey, Pferd, und jetzt? Bandprobe. Og kaninene dro til gulrotplaneten. Men ikke våres kanin. Nei, våres kanin, han ble igjen. Fordi nå hadde han venner. Og hver søndag så dro han og dansa med slangen, og han spillet fotball med løva, og spillet i band med hesten. Og han var veldig